Urørt på P3. Det var kjempedeilig. Det er bedre enn noen ting jeg kunne håpet på. Jeg var jo bare glad at folk kom. Det var jo veldig gøy å få veldig god tilbakemelding etterpå. Og det får veldig lyst til å stå på. Det blir veldig sånn, ok, nå skal jeg vise dere at de hadde rett, på en måte. 17 år gamle Aurora Aksnes opplevde et gjennombrudd på Bylarm og er nå ukas Urørt. Og i kveld så skal du få bli bedre kjent med dette store låtskrivertalentet fra Bergen. Og fra drømmene og eksperimentell pop så skal vi til 17 år gamle Aurora Aksnes, som vi har fulgt med på lenge, og som virkelig vant publikum på Bylarm for et par uker siden. Nå er hun ukas Urørt og med på Skype fra London. Hallo, Aurora. Hallo. Hei. Ja, Har du det fint? Ja, jeg har det veldig fint. Jeg koser meg veldig her i London. Det er fint med litt ferie, så. Ja, du bare er borte og koser deg og sanker litt inspirasjon, eller? Bare litt sånn inspirasjon og spise litt indisk mat. Ja, det er det jeg gjør, stort sett. Så deilig. Kjøpe litt kjoler. Ja, det er mye å få shoppa i London. Ja. Og mens du er der borte da, i London, så er du ukas Urørt her hjemme i Norge. Hvordan føles det å sitte liksom på toppen av pallen? Dette er liksom den gjeveste utmerkelsen man kan få av Urørt og P3 hver uke. Nei, det var veldig gøy når jeg ble ringt av deg, var ikke det? Jo. Ja, men det var jo veldig gøy. Jeg synes det føles kjempefint. Dere har valgt meg ut. Jeg er beæret. Så bra. Jeg tenkte vi skal bruke litt tid sammen nå på å bli litt bedre kjent, sånn at de som hører på P3 nå også får enda bedre kjennskap til deg. For når og hvordan var det du egentlig startet med musikk, Aurora? Jeg begynte når jeg var veldig liten, eller enda mindre enn jeg er nå, fortsatt ganske liten. Men når jeg var sånn 10 år, så begynte jeg å skrive sanger først. Jeg vet ikke, og siden da har jeg egentlig skrevet sanger ganske ofte. Det var bare, jeg vet ikke, jeg ville bli som Bob Dylan. Det var egentlig det, at han var så flink, og bare det å kunne lage musikk som folk hører på når de er lei seg, eller når de er glad og sånne ting. Jeg ville være med på det da. Jeg ville være med på å skape alle de følelsene. Og det tenkte du allerede som 10-åring? Ja, stort sett. Ikke så dypt kanskje, men nesten. Nå har du jo, eller for meg i hvert fall, høres det ut som du har begynt å finne ditt musikalske landskap, litt sånn eksperimentell popmusikk, og er det på en måte føler du selv at du liksom har funnet der du vil være, og når skjedde eventuelt det? Jeg vil alltid lage musikk som føles veldig rett der og da, på en måte. Så musikken jeg føler jeg er inne med nå, den høres ut som musikken som jeg gir ut nå, på en måte. Så musikken har jo alltid forandret seg med meg, når jeg forandrer meg, på en måte. Når jeg var mindre, så spilte jeg gitar, bitte litt også. Så det hørtes mine sanger veldig ut som Bob Dylan sine sanger, egentlig. Så jeg har forandret meg i stil veldig mye. Men jeg føler at nå er jeg på rett vei, i hvert fall. Jeg føler jeg er der snart, i hvert fall. Absolutt. For 2 uker siden så var du jo på Bylarm og spilte flere konserter og fikk altså strålende terningkast, helt opp i terningkast 6 av flere medier faktisk, og ble også kåret i ettertid som på en måte Bylarm-vinneren. Altså, hvordan var hele den opplevelsen der for deg, Aurora? 17 år og bare ta Bylarm med storm på den måten? Det var kjempedeilig. Det er bedre enn noen ting jeg kunne håpet på. Jeg var jo bare glad at folk kom. Det var det jeg var veldig redd for først, fordi du opptrer jo under ditt eget navn på en måte. Så det er veldig skummelt, og du vet jo aldri om, er det noen folk som kommer og hører på i kveld? Men så kom det folk da, så det var jo egentlig det jeg ble mest glad for, at folk kom. Men det er jo alltid greit når du har konsert, at folk er der. Men det var jo veldig gøy å få veldig god tilbakemelding etterpå, og du får veldig lyst til å stå på. Det blir veldig sånn, ok, nå skal jeg vise dere at de hadde rett, på en måte. Vi har bare vært et band siden 16. januar. Vi er ganske ferske alle sammen. Det har gått veldig i rekordfart, rett og slett. Men hvordan er det, klarer du å beskrive den der følelsen når du står der da? Altså, hvordan føles det i kroppen din når du står og synger og fremfører musikken du har lagd? Jeg vet ikke, det er som å være en brus, skikkelig sånn sprudlende. Ja. Det er veldig fint, det er veldig deilig. Du føler jeg vet ikke, du får komme litt ut av skapet, for du vil jo på en måte bli erkjent som en musiker og låtskriver og alt det der. Så å på en måte få vise det til folk og få vise, ja, her er jeg, dette har jeg å komme med på en måte. Så det er utrolig deilig at folk er der og hører på, smiler og danser. Altså. Det er den beste følelsen, tror jeg.
Ja, det må være en Det er den fantastisk beste god følelse. Ja. Det er den beste følelsen. Nå skal også de som hører på Urørt få høre låta som du ukas Urørt med akkurat nå. Låta den heter Awakening, og hva kan du fortelle om den låta? Når ble den lagd, og hvordan var den prosessen? Jeg skrev den når jeg var rundt 15, tror jeg. For 14-15. Og han handler om en jente som er på en reise, en ytre og en indre reise, egentlig. Men jeg liker veldig godt at egentlig de som hører på bestemmer litt selv hva de tror sangen handler om, så jeg vil ikke røpe hva som egentlig skjer. Men det er en ganske åpen slutt, da. Men det er egentlig en ganske tragisk historie. Men ja, det er en reise. Du hører lyden av ukas Urørt. Dette her Aurora Aksnes med låta som heter Awakening. Og Aurora fortsatt med på Skype, altså fra London. Og Aurora, hvordan det egentlig å høre sin egen musikk bli spilt på radio? Ja, det er veldig rart. Det er veldig rart. Men det er veldig fint, fordi du vet at det er en del andre folk som sitter der og hører på meg. Så det er en veldig fin følelse. Var det noe du hadde turt å drømme om den gangen da du først lastet opp musikken din hos oss på Urørt sine nettsider, at du kanskje en dag skulle få høre deg selv på radio? Ja, det var egentlig målet da. Det var på en måte, en dag så er jeg kanskje på radio. Så jo, det var egentlig målet. Det var det. Og nå du fått innfridd det målet, og i tillegg blitt ukas Urørt, og gjort det strålende på Bylarm og så videre. Nå liksom ballen i gang og ruller her, Aurora. Det må være godt. Ja, det er godt. Det er godt å se ballen rulle. Men husker du, det begynner å bli en stund siden vi spilte opp de første demoene dine på Urørt, men husker du liksom en av de første gangene du fikk høre at du ble spilt på radio? Ja, herregud. Ja, det gjør jeg. Det var i sommerferien i fjor. Jeg og familien min var ute på en holme, for jeg bor jo på landet, jeg bor jo med havet i skogen, der bor jeg. Så vi var på båttur, og så var jeg på en holme, og så fikk jeg en mail av Urørt, tror jeg, som sa, ja, nå i kveld blir du spilt på radioen på Urørt. Det var en onsdag, sånn Urørt onsdag, og det var veldig gøy. Det var den beste dagen i sommerferien, nesten, så det var jeg veldig glad. Så skrek jeg, jeg er på radioen i kveld til familien, og så danset vi, og så badet vi, og så feilte vi det hele dagen. Så det var en veldig fin dag. Det ble en slags sånn sommerfeiring av det hele? Ja, det var det. Hva med hvis du selv skal prøve å sette litt ord på musikken du lager, altså hvordan vil du beskrive rett og slett lyden av Aurora Aksnes sånn som det per i dag? Nei, vet du hva, jeg har ikke peiling. Jeg vet ikke. Jeg hører jo ikke på min musikk ofte. Det er vel mer... Han er jo innenfor en slags elektronisk sjanger, popsjanger i hvert fall. Ofte veldig melankolsk, eller ofte innmål, så jeg vet ikke. Det er ofte mer historiene. Jeg har veldig stort fokus på det jeg sier i sangene mine. Men jeg har mer fokus på melodien, for det er jo det egentlig folk faktisk hører på. Så. Det er kanskje en annen ting som kanskje kan være enklere enn å liksom beskrive musikken sin, er jo kanskje å beskrive noe rundt det du ønsker å formidle, da, som du var så vidt inne på her nå. Har du noen sånn tanker om det, hva du liksom ønsker eller håper at folk får ut av da, å høre på musikken din og oppleve deg på en scene? Ja, eller spesielt når jeg synger live, så er jo selvfølgelig målet det å få alle til å føle noe, om de begynner å grine, eller om de ler, eller om de blir sint. Så bare de føler noe, for musikken handler jo bare om følelser. Så eller å føle, å få folk til å føle noe, det er jo på en måte det største fokuset. Ja. Har du noen tydelige inspirasjonskilder du har lyst til å nevne? Altså ting som virkelig har vært med å inspirere deg til å lage musikken din? Min største inspirasjonskilde er jo Bob Dylan, rart nok. Jeg høres ikke ut som han, men han er en veldig stor inspirasjon, fordi han skriver jo som en poet, og han er veldig flink og alt det der. Og han har veldig fint fokus da. Han har veldig fokus på det han sier i sangene, så det er jeg veldig inspirert av. Ellers er jeg jo veldig glad i Susanne Sundfør. Hun er jeg veldig glad i. Hun har veldig flotte melodier og tekster, så hun har jo alt i sangene sine. Så. Ja, hun er jo en fantastisk vokalist, ikke minst. Ja, ikke minst. Ja. Jeg tenkte vi kunne rett og slett ta og spille opp en Bob Dylan-låt, Aurora. Du har nevnt for oss at det er Tambourine Man som er en av favorittene, som også har vært med å inspirere. Før vi setter den på, hva er det med denne låta, og hva er det med Bob Dylan som du har funnet så inspirerende? Jeg liker veldig godt å skrive historier i sangene mine, og ofte historier om de som ikke har det så bra, på en måte. Veldig sånn konkrete historier. Og at dette handler om en
mann som spiller tamburin på gaten. Det veldig sånn, det så fint, synes jeg. Og så melodien veldig vakker i seg selv. Og så forstår jeg bare mer og mer hva han egentlig handler om når jeg blir eldre. Så sangen blir aldri kjedelig, han overrasker meg alltid. Så. Med det så skal du som hører på Urørt nå få nettopp Bob Dylan, som en av Aurora Aksnes sine favoritter. Dette låta som heter Tambourine Man. Dette en låt som i aller høyeste grad har inspirert Aurora Aksnes, som nå ukas Urørt. I Urørt på Peter her fikk du altså Bob Dylan med Tambourine Man. Og Aurora, du fortsatt med på Skype, altså fra hotellrommet ditt, hvor du driver og koser deg litt rundt i London i disse dager, mens du ukas Urørt her hjemme, altså. Du har nevnt det litt tidligere i intervjuet, men det her med å lytte til andres musikk, altså hvor viktig føler du det for deg, å rett og slett høre på musikk? Jeg hører på musikk hele tiden, med mindre jeg lager musikk selv, egentlig. Så musikk må på en måte alltid være der. Det så fint, og det så mange flinke folk i verden. Det jo helt utrolig mange flinke musikere som finnes. Så jeg søker inspirasjon og lærer på en måte, og bare bli flinkere egentlig. Så det veldig viktig med musikk. Ikke sant? Så du går stort sett rundt og hører på musikk der du kan. Jeg tenkte det litt spennende å dykke litt ned i drømmene dine, Aurora, for nå, du jo bare 17 år gammel og har drevet med musikk i mange år allerede. Ukas Urørt, gjorde det godt på Bylarm, og ballen i ferd med å begynne å rulle her, men hva det liksom som dine store drømmer og mål med musikken din, hvis du skal tørre å avsløre noen av de drømmene? Det jo selvfølgelig, eller det jo å bli en musiker. Det jo den store, det jo min store drøm akkurat nå. Det jo å bli musiker, å bli en anerkjent låtskriver. Å kunne ha konserter, mitt navn, flere ganger, der folk fyller opp lokalene. Ja. Det på en måte, det min store drøm, å bare holde på med musikk. Hva liksom de konkrete planene sånn fremover nå i året som kommer da? Har du noen planer som ligger der som du kan fortelle om? Ja, jeg vil jo bare skrive masse deilig musikk, bare skrive masse mer musikk. Bli flinkere å skrive sanger, trene meg selv opp egentlig, og bare, få mye flere sanger i bås på en måte. Og så kommer det en plate etter hvert. Og så gjøre en del opptreden også, for det vil jeg også bli flinkere til. Så. Med bandet, så opptre, skrive sanger, og så plate. Det planene. Og mens du har disse planene på gang, så det sånn at du fortsatt går på videregående også da, i 2. klasse. Hvordan det å kombinere skolegang med denne store musikkdrømmen? Nei, musikk får jo mer oppmerksomhet enn skole akkurat nå. Så, nei, det veldig vanskelig å fokusere selvfølgelig, hvis du blir sånn, jeg skal jo bli musiker, sant? Og så har jeg realfag på skolen, så det veldig vanskelig å holde seg selv engasjert, på en måte, og stå på og tenke, men nå må jeg få 6 i kjemi. Jeg skal få prøve å fullføre videregående. Selv om det blir vanskeligere og vanskeligere, men jeg skal prøve. Ja, du merker i hvert fall at det liksom, energien går først og fremst aller mest til musikken, vil jeg tro. Ja, det rart nok. Vi gleder oss veldig til å følge deg og planene fremover, og til å høre mer musikk fra deg også. Jeg tenkte avslutningsvis her nå, så har jeg bedt deg ta med enda en låt som har inspirert deg mye, og du nevnte henne så vidt i sted. Ved siden av Bob Dylan så det også en norsk artist som du liker godt, og det Susanne Sundfør. Hva det du liker så godt med henne og denne låta White Foxes som vi skal få høre? Nei, det bare, eller først og fremst har han jo en utrolig deilig stemme. Den jo fantastisk. Og så det bare melodien, og hun leker sånn med melodien i denne sangen. Og det noe helt nytt på en måte, og det er veldig positivt. Så. Og så det veldig fint det hun synger om han synger om og. Ja. Så hele sangen bare helt fantastisk på alle måter, og hun også. Så stor fan av den sangen. Med de ordene så skal vi rett og slett avslutte denne praten da med en norsk inspirasjonslåt altså. Dette her Susanne Sundfør med White Foxes. Takk for at du stilte opp på intervjuet, Aurora. Jo, vær så god. Det var veldig kjekt å bli intervjuet.
Jørgen og Tete, fulltallig Urørt-redaksjon I studio. Vi driver og gir ut noen konsertanbefalinger til årets Urørt-artister som spiller på Bylarm. Riktig. Det mange av dem. Det mange av dem, men ikke nødvendigvis så mange av dem som spiller pop. Så, Nei, så derfor så har Jørgen gjort de riktige ting her. Han har tatt med seg noe god pop. Det også merker man nå at jeg har jo av dem jeg anbefaler så jeg har sett noen av dem live. Så det er jo litt sånn personlig anbefaling til meg selv også det her. Det her må jeg sjekke ut live. Og det gjelder også Aurora Aksnes. Nok en gang fra Bergen. Altså, vi har gjort litt svak research sånn geospredningsmessig I dag, men sånn det nå. Det bare hyggelig å vite at de tilbake igjen I gamet. Og I så mange forskjellige sjangre, sånn fra Ville Tus eksentriske halaiserier via Lints postrock, Gølarm med sin metall, og nå da Aurora Aksnes, som tilhører et ut fra de låtene jeg har hørt, som da kun 2 stykker, så det jo, og hun ung, hun I 17-18-årsalderen, selvfølgelig, alle singer-songwriter jo det, så det jo, hun mer sånn tradisjonell singer-songwriter, med det stemmen I fokus, og man skal, jeg litt spent på hvordan hun løser det her live, det piano, det gitar, eller hvordan, hvordan lydbildet? Fullt band. Ja, det blir spennende å se. Men jeg tror absolutt at det en artist som jeg vet allerede folk har begynt å snakke om positivt. Jeg gleder meg veldig til å se live. Fredag på Herr Nilsen, lørdag på Gamla. Vi var jo også, det var en del navn på årets Bylarm-program som både vi og veldig mange andre var ekstra spent på. Og vi har jo lenge hørt på demolåtene til 17 år gamle Aurora Aksnes fra Bergen og tenkt at her det jo et eller annet veldig bra. Men det jo egentlig aldri helt lett å vite før man faktisk står der og hører og opplever en konsert. Fordi en person kan jo høres relativt ordentlig ut innspilt, men ikke levere live. Men her var det altså en konsert som virkelig overbeviste altså, på alle områder. Ja, Aurora leverte vanvittig bra. Hun lager jo litt sånn kunstpop med veldig mye fokus på vokalen, og vokalen hennes jo også det sterkeste kortet live. Hun sang jo så vanvittig bra og klarte å formidle dem allerede bra låtene sine på mesterlig vis fra scenen her. Ja, hun har sånn utrolig sånn, I utgangspunktet litt sånn skarp stemme som hun forvalter på sånn veldig rutinert måte. Altså det bare, hun flyter inn og ut av falsett, og det liksom det var ordentlig imponerende. Hun har med seg en del litt sånn et par skjeggete menn som liksom med å spille, men det var liksom virket som det var hun som var den mest rutinerte her. Ja, og så det også utrolig fascinerende å se en 17-åring bare vinne scenen på den måten her, at det bandet på en måte støttehjul, men hun klarte det så bra, og det har jo vært mange som har snakket om paralleller til Susanne Sundfør her. Det ofte en veldig enkel sammenligning å dra, men heller ikke helt irrelevant, for Aurora klarer på samme måte som Sundfør å bruke stemmen både veldig djupt og veldig høyt, og foreta de skiftene helt smertefritt. Ja, det ingen tvil om det, og det var også litt deilig å se den der roen hun hadde, synes jeg. Du så både at dette betydde veldig mye for henne, samtidig som du følte en sånn ro. Jeg var liksom aldri engstelig for at ikke det skulle gå. Og det liksom behagelig og bra kvalitet hos en artist, synes jeg, at man kan stå der som publikummer og bare nyte. Ja, hun var absolutt veldig tydelig I sitt rette element, da. Og utrolig kul på scenen, og jeg skulle ønske jeg var så kul da jeg var 17 år. Ja, det tror jeg vi alle skulle synes at vi var. Vi kan jo spille opp Aurora Aksnes da, for deg som kanskje ikke engang har hørt på henne ennå. Det kommer du til å høre mer av I tida fremover. I Urørt på P3 hører du låta Awakening. Men fra deg, Tete, til prosjektleder Jørgen, du skal også få anbefale musikk her, og vi skal altså til av de som kanskje fikk aller mest oppmerksomhet på årets Bylarm, altså. Ja, det skal vi, og det var jo irriterende for meg, for jeg var jo en av dem som ikke kom inn på den konserten. Der dere var. Jeg måtte gjøre noen andre ting. Vi fikk presset oss inn I siste sekund. Ja. Det her var jo rett etter at vi Urørt vant den der årets Bylarmerpris. Noe av det rareste jeg har opplevd, men det får være en helt annen egen sending å snakke om det. Men da var vi såpass on fire at det var enorm kø, og vi hadde jo liksom delegatplass alle som kom her, så tok jeg bare ansvar, så sa jeg, vet du, her skal vi forbi, den konserten her skal vi se, så jeg bare gikk foran all kø, og så sa jeg, vi skal inn, vi kjøper
fra Urørt. Så jeg bare, På gamla. Det var dristig. Ja, det Men funka. fungerte. Ja, vi følte liksom at vi Surina. hadde dette Nei, her må, ingen. vi visste at vi måtte se det. Folk bare ja, gå inn. Oi, jøss. Så vi fikk i hvert fall med oss Aurora Aksnes, og det var jo veldig veldig spennende å få sett henne på en scene. Og hvis du er lei av å stå i kø, vinn en pris. Ja, da kom han. For dagens eller kveldens gode ord. Og for at jeg var jo i den demojuryen til Bylarm som plukket ut det ble til slutt 16 demoartister. Der var hun en av de mest spennende, men vi ante jo ikke hvordan hun leverte live, men det var jo hun som hadde de beste låtene i det segmentet her. Så har jo de ble jo lastet opp først i 2012, de låtene, men nå har de altså kommet på nytt, forstår jeg. Og blitt spilt på nytt. Nyinnspillinger. Ja. Og det låter jo mye bedre enn det gjør, og det låter også fra å være en slags skisse der du egentlig bare hører hennes stemme, så hører vi også hvordan det her antageligvis har hørtes ut live, men i hvert fall hvordan det kan bli i fremtiden med der baller litt på seg på lyden og Ja, det er litt fyldigere, og du får litt sånn større følelser av hele bandet. Altså, det var mer produsert før. Nå er det mer sånn, du hører at det er innspilt på en litt friskere måte. Ja. Så vi skal vel bare banke i gang med å høre en låt som du kommer til å høre mye mer av fra en artist med samme status. Altså en artist for fremtiden, som vi bruker å si. Mari, det er du som bruker å si det. Ja. Her er Aurora Aksnes, Awakening. Carl Morris i Urørt på P3 med låta som heter CD. Låta som han var ukas Urørt med for akkurat ei uke siden. Og det er denne gjeve tittelen det skal dreie seg om akkurat nå også. Til å presentere denne artisten, musikkprodusent Tete Lidbom og prosjektleder Jørgen Hegstad, hjertelig velkommen. Takk for det. Tusen hjertelig takk. Vi skal jo til en artist vi har snakket opp nå. Det gjorde vi forrige uke, og vi gjorde det før Bylarm. Og Ja, det er en veldig ung kvinne med en meget karakteristisk stemme som vi har fulgt med på i nesten egentlig over et år. godt over et år, egentlig. Ja, godt over et år, og så har hun bare revitalisert låtene, fått en litt ny lyd, og virkelig fått et moment her etter Bylarm. Og det var jo, som jeg vel sa omtrent på tidspunktet her forrige uke siden, en av de artistene som vi som satt i denne Bylarm-demojuryen virkelig falt for med en gang, var Aurora Aksnes fra Bergen, som det du har snakket om, som da er ukas Urørt denne uka her. Hun er altså bare 17 år gammel og har, kan vi si, en slags modenhet i låtskrivinga si som er ganske imponerende. Ja, jeg synes det hun er nesten på grensen til å være urørt, altså, hun er såpass, selv om hun er det, per definisjon, så er hun kommet voldsomt langt som låtskriver og funnet seg selv veldig i den nye lyden som jeg har på nyinnspilling av låta, for det her er jo låta vi har hørt før på Urørt, som har logget siden vel 2012. Ja. Men som nå har fått en ny drakt, og i enda større grad på en måte destillerer ned det uttrykket hun har skaffet seg, til tross for sin unge alder. Ja, og hun ligger jo i en sånn elektronisk altså, det er litt elektronikk her, og så er det en singer-songwriter-tradisjon, og så er det liksom pop, og det er jo fryktelig mange som driver med det her, så det man virkelig trenger er jo å være god til å skrive låter, og ha en stemme som gjør at folk kan skille deg fra alt annet. Ja, jeg tror nesten akkurat nå, så i Norge så er det den vanskeligste sjangeren å være i, for at det er så mange andre som driver med det. Men jeg tror ikke det er så mange man kan si per nå som er bedre og mer lovende enn Aurora Aksnes, så vi er veldig glad og stolt at vi kan presentere henne nå i dag. Og med det så er det jaggu på tide at vi får høre Aurora Aksnes også. Vi skal spille opp låta hun er ukas Urørt med. Det er denne låta her, og det er Awakening. Ukas Urørt. Dette er 17 år gamle Aurora Aksnes som imponerte til de grader på Bylarm tidligere i år, og som også var ukas Urørt hos oss med låta Awakening. Og nå er hun også klar for Øyafestivalen. Gratulerer med det, Aurora. Jeg gleder meg til å se deg der til sommeren.